Da er det påskeaftens kveld. Klokka er rundt snart 10:30. Jeg har begynt å glede meg til hverdagen i natt. For jeg har hatt litt sånn, jeg har gått med litt indre uro i påsken. Det jeg pratet om på video tidligere. Og den uroen, den henger i meg fortsatt. Og jeg er ganske sikker på at den uroen kommer ikke til å slippe taket før hverdagen kommer at. For nå i påsken lever jeg på en måte et slags vakuum. Det er liksom lite som skjer, jeg er ikke ute på noe, og det er ikke noe ting som fungerer som normalt, liksom. Alt er stille og står på pause på en måte. Livet står på pause i påskehelgen. Og påsken er i fin høytid, mye om at jeg har en uro i meg. Så gleder jeg meg ekstra mye til hverdagen nå, for den tror jeg blir god å komme i gang med meg. Jeg har jo litt planer fremover. Noen ting er ålreit. Andre ting er litt grualt. Jeg skal på Gladsang, sånn allsangkveldet, på Furubakken på Gjøvik den 4. 4. april, torsdag 4. april. Torsdag rett etter påske, altså. Da skal jeg dit og være med hjelpetellet. Jeg gleder meg til å komme dit og drive der, men jeg er litt sånn uspent på hvordan været blir, for det har spått litt snø den dagen. Så jeg gruer meg litt hvis det blir snø og sludd og sånn, for da blir det uselt å kjøre bortover. Og det er en ting jeg ikke kan si fra meg sånn uten videre, så da må jeg prøve å stille opp på, ellers så setter jeg noen som arrangerer de jeg kniper. Så det er noe jeg må prøve å presse meg til. Men jeg håper det går bra. Jeg følger meg på værmeldingen hele tiden, flere ganger om dagen, for å se hvordan værmeldingen utvikler seg. Så det er det ene jeg har foran meg, og 9. tirsdag 9. april. Da skal jeg til legen på kontroll. Det gruer meg litt til. Legen har fått nytt kontor, nytt legesenter. Så har det vært en nye ting der, så jeg må ha litt nye rutiner å forholde meg til. Det er jeg veldig spent på å grue meg litt, men jeg gruer meg mest til. Det er blodprøver. Ikke å ta blodprøver, men å få resultatet etterpå. For jeg er litt sånn redd for at det skal være noe gærlig. At de ringer opp meg og sier at det er, og det er gærlig, liksom. Det gjorde de i fjor. Da var det noen B-vitaminer som var gærlig, så var det ikke så veldig mye, var ikke så store saken det. Så jeg gikk på en B-vitaminkur en periode. Men jeg vet aldri hvordan de kommer, så jeg gruer meg ikke så mye til selv i legetimen, men gruer meg til den 2 dager etterpå, da muligens ringer og gir besvar på prøven da. For legen gjør det slik at hvis prøven er bra, så hører ingenting. Hvis det er noe som justeres eller noe som er gærlig, så ringer de. Så da ligger jeg på nåler den morgenen og formiddagen den dagen de ringer, for de ringer støtt 2 dager etter jeg har vært på kontroll. Blodtrykk, det er jo noe jeg også skal måle. Jeg er jo spent på det også, men da har jeg fått litt mer avslappet forhold til blodtrykket. Jeg går jo allerede på blodtrykkmedisiner, og hvis blodtrykket har gått opp, så er det vel bare å justere opp de medisiner litt. Så jeg har målt blodtrykk selv nå fikk lang tid siden hjemme. Og det var ganske greit. Det var mellom 85 og 90 undertrykket, så det var akseptabelt i hvert fall. Så det er nok det resultatet på blodprøvene jeg gruer meg mest her. Pluss at det er litt nye rutiner på legesenteret. Og jeg er litt sånn dårlig til å takle nye rutiner. Så jeg gruer meg alltid når jeg skal sette meg inn noe nytt. Blant annet skal det betales på når jeg er ute og mat og... Jeg vet liksom ikke helt hvor jeg skal sette meg hen, jeg skal inn på senter, og jeg skal ta blodprøve, jeg vet ikke om det er noen som gjør det. Om det er et eget rom, eller om jeg må gjøre det på legekontoret, og det er en. Så mange sånne småting jeg gruer meg litt til, om at det er nye legesenteret. Men jeg tror det er veldig bra, hvis vi kommer dit, setter meg inn i det, så tror jeg det blir et fint senter å forholde seg til. Og så er det på plan 1 i forhold til det for gamle som var på plan 3. Da måtte jeg opp i 3-etasjen. Og da fløy blodtrykket mye mer opp før jeg kom dit. Nå skal jeg riktig nok gå et kvarters tid fra parkeringen og til legesenteret. Så jeg skal dra dit i god tid. Slik at jeg kan sitte en kvarter 20 minutter på legesenteret på venterommet. Og la blodtrykket synke litt og la roen falle. For la meg falle, kroppen falle til ro da. Før jeg skal inn og måle blodtrykket, slik at jeg har fått normalisert trykket litt før det skal måles. Så det er det jeg gruer meg mest til nå på påske. 15. april er lenger ute i. Da skal tannlegen bore et par høl.
legge et par fyllinger da, heter det jo. Så det gruer meg ikke så mye til. Det er litt mer som plankekjøring, synes jeg. Så jeg har fått prisen på forhånd. Så det er greit nok. Men uansett, nå gleder jeg meg til første og annen påskedag over. Og vi kan ta fatt på hverdagen natt på tirsdagen. Da har jeg fri tirsdag og onsdag før jeg skal uttatt på oppdrag på torsdag. Og på tirsdag eller onsdag så skal jeg opp på handling. Og handle i natt matvare for i Viku. Så når tirsdagen kommer, så skal det bli godt å komme en normal rytmat. For selv om jeg er glad i påsken, det er favorittetiden min. Så er det uansett godt å komme i gang med hverdagen etter så mange helgedager. Det må jeg bare innrømme. For jeg er en fyr som liker hverdagen best. Slik er det bare med den saken.